Tusen takk for meg. Slags Nord-Norges svar på Per Inge Torkelsen, en sinna røykemann. Han dessuten barndomsvenn av Hans Erik. Her musikkekspert og skribent Egon Holstad. Per Inge Torkelsen. Ja, men dere ligner takk for litt. Det, Helene. Takk for det. Og takk for at jeg får lov å være her i kveld for å roast han som en gang ble sett på som mørkets fyrste. Hans Erik og jeg, vi faktisk gamle barndomsvenner, helt sant faktisk. Og vi vokste opp på hver vår side av en liten skog på Fauske i Nordland. Og hver gang det var mørkt ute på høsten og han skulle hjem, så måtte jeg følge han Hans Erik gjennom den lille stien, gjennom den lille skogen. Grunn, Hans Erik, Hank von Helvete, Herr Tugen, Nattens Dæmon, The Prince of Darkness og så videre, rett og slett livandes mørkredd. Det sant. Men vi har jo flere musikere her i kveld. Dansken, mest kjent fra det norske hiphop-orkestret Klovner i Kamp. Norsk hiphop. Det klinger omtrent like bra i mine ører som tysk country, polsk techno og belgisk pedoblues. Og da det endelig så ut til å begynne å bli stille fra de her hiphop-klovnene, så tenkte danskene at det holder jeg jo ikke å sette seg øverst på haugen og diaré drit ned på hele rapphistorien. Nei, nå skulle han sannelig min hatt også analpenetrere rocken. Og det her resulterte i bandet, eller bandet, Yoga Fire. Et band, ikke klapp, et band som helt unikt, da de, merkelig nok, de eneste som har prøvd å blande alle de verste elementene fra Seigmen og Village People, piffa opp med tysk mongotrans a la Skuta. Ditt bidrag til musikkhistorien verdsettes minst like høyt som Petter Solberg sitt bidrag til engelskundervisningen i grunnskolen. Og Thomas da. Thomas Gjertsen. Norsk stand-ups grand old man. Du. Eller man. Du bærer jo det her programmet på dine skuldre. Eller skuldre. For du har jo egentlig bære armer som stikker rett ut av halsen din. Og som gjør at det i ditt univers ikke en vesentlig forskjell på et belte og et halskjede. Kombinert med noen hofte som så brei at det det første som blir vått på deg når det regner. Og det jo i seg selv ganske tragikomisk at en av de landene som bruker mest tid på febrilsk trene seg opp til å se tøff ut, så grensesprengende så lite tøff og macho. For da må det være kjipt å se ut som et avkom unnfanget backstage på Kalvøya-festivalen i 1970 etter et kort og følelseskalt samleie mellom en kjønnsoperert Ivar Dyrhaug og den homofile og anorektiske lillebroren til Tommy Steine. Komisk. Etter alt det her, når du skal kompensere for å prøve å berge en liten flik av manndom, så forsøker du å kompensere det her med å lime på deg en smultring i fleisen av det som ser ut som kvinnelige kjønnsår fra Gerd Lie Walla. Og det gjør ikke saken noe bedre. Gunnhild. Jeg må bare spørre, Egon, har du ikke noe mer på meg? Det skulle handle om noen andre etter hvert. Dessverre. Dessverre. Gunnhild. Nei. Kjære Gunnhild. Nei, gå rett på hans. Med all respekt, Omel. Det som til evig tid kommer til å være din største såkalte claim to fame, at du for mange år siden, på ukentlig basis, stod i TV-ruta og var på radioen utelukkende for å bevise til hele verden at du overhovedet ikke kunne synge.
Det var høyt, bråkat, skingrende og hjerteskjærende surt. Helt på grensen til det helsemessig forsvarlige for oss som så og hørte på. Og det her gir jo en slags fin og relevant overgang til deg, Hans-Erik. For at uten bandmaskiner og låtene til Turboneger, som du aldri skrev, selv om du har gitt uttrykk for det, uten låtene til Cornelis Fresvik, som du heller aldri skrev, selv om du har prøvd å si det i intervjuet, og uten teaterkulissene og storyen i Jesus Christ Superstar, som du prøvde å få media til å tro at egentlig var din selvbiografi, basert på det. Og uten scientologiens bakmenn og livreddere, og uten, altså, uten alt det her, så hadde du egentlig vært den mannlige ekvivalenten til H. Gunnil, i avsindig narkorus, og med en liten rakett fresende ut av rasshølet ditt. Så du har jo egentlig alltid vært en liten sånn Pinocchio med en eller annen slags geppetto over deg som har fått deg til å vefte med armene mens du har stått og sunget I got erection. Det har lenge vært vanlig å sende ut sånne ex-knarkere rundt på skolen for å få dem til å advare ungdommen mot narkohelvete og alle skyggesiden som vittelig følger i kjølvannet av å stappe sterk og livsfarlig narko opp i alle kroppsåpninger. I så måte vil jeg da herved komme med en returadvarsel til norske myndigheter og helseministeren. Ikke send han Hans-Erik rundt til norske ungdommer. For hva i helvete er det denne avrusa Godzillaen skal fortelle ungdommene? Så jeg hører for meg talen litt sånn til ungdommen fra Hans-Erik. I mange år brukte jeg narkotika, og jeg var frontfiguren i et av verdens kuleste og tøffeste rock'n'roll-band. Jeg var elsket av fansen, og mitt høyst begrenset sangtalent til tross så var jeg en anerkjent musiker av musikkpressa verden over, kanskje bortsett fra VG. Men narkotika er veldig, veldig usunt, og derfor slutter jeg med narkotika. Og se hvor bra det har gått med meg! Jeg har lagt på meg 100 kilo. Jeg står i kjerke og synger duetter med selveste Carola Häggkvist. Jeg gnukker den nakne overkroppen min mot den ditto nakne overkroppen til kreddartisten Bjarne Brøndbo i På grensen til allsang. Jeg henger med artistgeniet Vigvam Glam. Jeg føler i fjæra med Ari Behn. Jeg radbrekker Cornelius Fresvik og later som jeg Jesus i et teater. Mens narkoen er erstattet av Tom Cruise sin dritdyre og overprisa krillolje. Et produkt som ca. 5 ganger dyrere enn heroin og kokain til sammen. Ikke begynn med narkotika! Fy faen! Hadde jeg vært en ungdomsskoleelev og blitt presentert denne såkalte glad-historien her, så ville jeg sporenstreks kapra første og beste taxi og bedt sjåføren om å kjøre meg i ei helvetes fart rett til plata. Og jeg skulle investert alle pengene mine i narkotika, og jeg skulle ha snorta og sprøyta i meg og røkt med begge hendene alt for ikke å ende opp i fangarmene til Carola, Bjarne Brøndbo, Vigvam Glam, Jesus, svensk visarv, scientologien eller en musikal med hjerneskade. Konklusjon. Heia, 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 knark, og tre ganger hipp, hipp, hurra for narkotika. Men det litt morsomt også, jeg tenker på meg i forhold til selvmotsigelser og sånn. Da du fikk i deg nok av denne dritdyre krillolja til Tom Cruise, til at du kunne snakke igjen, så var du veldig snar med å gå ut i media og rakk ned på muslimer og homofile og sannsynligvis alt annet som avskrider fra det erkekonservative og reaksjonære delen av det norske borgerskapet. Men hvorfor homofile, Hans-Erik? Altså, det her kom altså da fra mann som i 1996 poserte på et platecover ikledd åletrang dongeri, håndjern, bar overkropp, bart og hele jævla Village People-homopakka. Og på innsida av denne plata så lå du naken og håret med trutmunn, kun omslinga av en kobraslange. Og plata det snakker om heter Ass Cobra, der du plata sin første titel utpassnerer følgende tekstlinje, og dette er ikke noe jeg finner på. I got my own leather gang, and all of them are men. I am a saint for semen. Got my penis steaming and your asshole screaming help. Og det her brøt du da ut fra scenen.
Hvis du brettet ned ungerien din, vrengt rasshølet ditt mot publikum, stappet inn en rakett I det samme hølet, og tent fyr på det, til fansen og jugen sin store glede. Og da det vel strengt og litt kjipt å gi løs på de homofile, når du selv I over en tiårsperiode nærmest har bygd hele karrieren din på å late som at du homo, til tross for at du var en dundrende hetero. Så du behersker I hvert fall fortsatt denne totale forvirringens kunst. Og det skal du jage ha. Og I så måte det en stor, stor ære at jeg fikk lov å roaste min gode gamle nordnorske venn.